Å ta bilde av PC-skjermen, såkalt skjermutklipp, er enklere enn du tror. Du trenger ikke å ta fra mobilkamera og ta bilde av skjermen, det finnes enklere løsninger enn som så. Det du rett og slett gjør er at du trykker på knappen Print Screen på tastaturet ditt. PRTSCN står det hos meg, forkortet. Trykker på Print Screen. Det virker som det ikke skjer noe. Hvis jeg nå tar fram Word for eksempel, så tar jeg Ctrl-V for å lime inn. Og så får jeg inn det bildet jeg hadde på skjermen. I og med at jeg hadde to skjermer her, så ble det bildet av begge skjermene. Men hvis du ønsker mer spesifikt utklipp av skjermen, så går man ned i venstre hjørne, og så begynner man å skrive ut, og så får man fram utklippsverktøyet. Og med utklippsverktøyet så gjør man da klar den bakgrunnen man ønsker å ta bildet av, og så trykker man på ny. Da får man et sånt melkehvitt skjær over skjermen, og så får man at muspillet blir et kors, og så drar man over det området man ønsker å ta bildet av, og det man slipper, så tar man bildet. Og så kan man riktig nok tegne og sånt og skrive opp på dette bildet, men jeg velger nå å trykke på disketten, og så skriver jeg skjermbilde 1, og så velger jeg filtype, PNG er å anbefale, viser at du lager det på bilder, og trykker lagre. Og på den måten har du tatt skjermbildet av en PC-skjerm.